Velkommen til økonomisk hjelpevideo. I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du oppretter en ny konto for kundefordringer fra kredittkort. Selskaper, for eksempel Visa eller Mastercard og lignende. Dette vi gjør vi under innstillinger, og under systemoppsett så finner vi kontoplanen vår. Først sjekker vi hva slags kundefordringer konto vi har allerede. Vi har en per i dag som heter 1500 kundefordringer. Nå ønsker jeg som sagt å opprette en kundefordring for et kredittkort. Og da kan jeg opprette denne ved å trykke på opprett konto og legge inn det kontonummeret jeg ønsker å benytte meg. Jeg ønsker å benytte i mitt eksempel 1510, og kunde skriver jeg navnet på kontoen. Kundefordring kredittkort. Dette er en balansekonto, og vi sjekker at det er debet. Og i nøkkeltallskode så legger vi inn kunder. Og trykker OK. Som du ser her nå, så er jeg opprettet av konto 1510 kundefordringer kredittkort i min kontoplan. Lurer på mer rundt økonomikk og dens funksjoner, så kan du benytte vår hjelpefunksjon Hjelp. Du finner øverste høyre hjørne. Eller ta kontakt med vår gratis supporttelefon. Lykke til!